ikke gå inn der. Vi er eiere av hesten, ja. Så jeg skal bare inn og snakke med... Du har ikke noe ordentlig spinn på deg? Det er min kone. Vi har en pinn. Det er bare at det er... Da kan du hente henne, så kan jeg se den, og så kan jeg slippe dere inn. Kan jeg? Tom? Hei! Ja? Du, bare en kjapp avsjekk. Dere har tipset jokken. Nei, det er jo dere som skal gjøre det. Siste eier tipser jokke til seier. Det er et fast ordtak, det. Ok, men... vakten, la meg ikke komme inn. Drit deg, vakten. Kom her, kom her. Stålen her, vet du. Hvor er han jokken? Armani Flamingo. Hovedkonkurrenten til hesten vår. Skal springe i samme løp. Du. Jeg skal bare snyte meg litt. Hvor er jokken? Kom igjen, kom igjen. Gjemme deg nå. Jo, kom igjen nå. Du har lyst til å bli bannlyst, eller? Hæ? Kom igjen, opp med deg. Jo. Hei! Hei, gutter. Kom her. Hei, du igjen. Ja, altså, kom ned, da. Ja, jeg skal komme ned, ja. Oi! Hei, gutter, kom igjen, da. Kom, nå tar du ned. Kom igjen, da. Ikke høyde. Så kjør den ned nå. Nei, takk. Det her kommer til å bli verre for dere. Hei! Hva faen er det? Kan du kjøre ned? Da